Vi har ikke gått til fyrstykket.
Nei, vi kom nå inn der, og hun for jo med strak hal rett til fristebrødbutikken. Og jeg sa, jeg setter ikke min fot der inne, det er ikke tale om. Så jeg kommer til å gå her utenfor. Og vet du hva? Der kom meg så flotte bergensdame bort. Du aner bare ikke hvor du så på betreffet for selskapet din. Du aner bare, det har ikke vært styrke kvinnfolk her i Angedalen, og knapt i førte. Det vil jeg bare si. Og hadde altså, ja, var det kjørt. Det rakk bare om lag nye her. Det måtte være kaldt. Det var så kort, skjønner du, at det var nesten som jeg så her borte i hele Våtedalen. Ja. Vil du ha selskap, sa hun da. Selskap og selskap. Jeg vet ikke. Men du kan få være med meg hjem, sa hun. Så kan få meg. Massasje? Ja, men massasje, rett i blinket for det som får plass til foten. Ja, ja, ja. Spørsmål, sier du til? Ja, ja, ja. Bare det koster med penger, sagt. Ja, jeg bruker 5 000 kroner for en halvtime. Det er jo 1 000 kroner time, men det er jo advokatbetaling. Ja, ja, jeg sa, jeg har ikke råd til slik da. Å nei, og så sa jeg, hva kan du tenke deg da? Nei, en sånn 50-lapp kanskje. Ja, men ja, enig. Og hun freser på, din knyttende stryk, sa hun. Og så for hun. Men hun sier så kan hun kjenne ut igjen. Du måtte vel tilbære på sånn? Nei. Det var ikke nok som passte. Det var 5 farger. Og 5 størrelser. Så vi for ut noe, og for ned hjem mot bussen. Og tror du ikke du da, hvor er massasjedama kom? Og du fikk du kone helst på? Nei, ja, det var ikke tilrådlig. Men nei, vet du hva hun sa? Nå kan du se hva du får for 50 kroner, sa hun.